kommer. En smidig overgang fra et kontantsamfunn til et digitalt samfunn. Så det er fullt realistisk å tenke seg kontantfritt Norge. Det går fint uten kontanter, småbeløp, tas på kort, enkelt og rimelig. Bankaksess koster ikke mer enn 10-20 øre per transaksjon. Kredittkort er dyrere. Det går kjappere med kontanter enn med kort når du har bredbånd. De fleste automater tar kort. Betalingsautomater, altså parkometer og andre ting. Små butikker setter krav mot alle som driver handel med betalingsterminal. Der får du stoppet mye hvitvasking. Og de må betale moms og skatt, de også. Kortterminal, innsamlingsaksjon, betaling med mobil eller på nett. Noen sier, ja, men hva hvis vi skal ha en skoleforestilling og ta 100 kroner for hver besøkende? Vel, gå bort til banken her, de låner deg en betalingsterminal gratis for sånne formål. Kontantkjøp hos bonden, elektroniske betalingsløsninger, mobil kan være løsningen her. Små barn skal handle, mobil eller kredittkort. De som ikke behersker kort, opplæring, enklere løsninger og gebyr på kontanter. Vi skal snakke litt om det. Enkle løsninger er det helt klart mulig. Av de som ikke får opprettet en konto, det er i Norge få alle det. Tradisjonelle årsaker, jeg er vant til å betale med kontanter, legge gebyr på kontanter. Si ok, du må gjerne bruke kontantene, men du må betale det det koster. Og det koster mye å bruke kontanter, både å håndtere de, og alle de skadevirkningene vi har ved at folk har kontanter. Altså, hvis du går i en butikk og betaler 10 000 kroner med kontanter, eller til en taxisjåfør betaler med kontanter, så er du med på at den taxisjåføren øker sannsynligheten for at han blir robbet. Sparebankforeningen gjorde en undersøkelse i 2009, om lag 3 av 4 av de spurte oppga at de alltid eller av og til ved formålet med å betale med kontanter. Dette er typen sånn undersøkelse som gjort at litt sånn, hva betyr det at 3 av 4 av de spurte oppga det alltid eller av og til er fordeler med å betale med kontanter? Jo, selvfølgelig. Jeg må jo svare ja på det spørsmålet. For når jeg da en gang hver 4 år skal gi en konfirmasjonsgave på 1000 kroner, så er det enklere å putte 1000 kroner i en konvolutt enn å føre penger over på en konto. Men at det alltid eller av og til, det favner ganske vidt, altså. Så det er egentlig underlig at det er 1 av 4 som mener at de aldri ser fordel med å betale med kontanter. Det er jo klart det er fordel med å betale med kontanter av og til. Men også hvis brode verdsetter kontanter kan brukes uten gebyr, og enkel, sikker og anonym betaling, vel, for det første er jo han ikke sikker. Altså, alle de eldre som gikk i banken og tok ut trygda og ble robbet på vei hjem, det er jo ikke sikker betalingsform. Og når du betaler med kontanter til taxisjåføren, og taxisjåføren blir ranet med pistol like etterpå, så er det heller ikke sikker betalingsform. Det er en enkel og anonym, det er riktig, men sikker er han ikke. Brukes uten gebyr? Ja, du lar de som betaler med kort betale for deg, i realiteten. Hvis du går inn i sparebanken her nede og bruker minibanken og tar ut 1000 kroner, før kunne du gå inn i banken og ta ut 1000 kroner, den tjenesten tilbyr ikke lenger, men tar ut 1000 kroner i minibanken, så koster det kroner 0, hvis du har konto i banken. Men det koster ikke 0 kroner noe med å fylle på den minibanken. Det koster ca. 50 kroner. Hvem betaler det? Vel, enten de med huslån, eller de som betaler med kort, for det koster lite. Så det er sånn uttak. Hvis du har forskjellige banker, så koster det litt for. Ja, hvis du går på en annen, men ikke din egen bank. Ja, det burde ikke vært helt sant, egentlig. Jo, det burde vært gebyr på alt, også din egen bank. Ja. Jeg mener, jeg snakker med bankfolk, for det er klart, det ideelle, banken må jo tjene penger på et eller annet punkt, men det ideelle er at du betaler ingenting, eller nesten ingenting, for alt du gjør elektronisk. Og så hvis du går inn i banken for å diskutere med dem, og er det en time, så sier han at det blir 500 kroner, eller 1000 kroner, eller hva det koster. Betale for den tjenesten du bruker. Det vil si, hvis det koster 20 øre å bruke bankaksept, så betaler du 20 øre. Koster det 3% å bruke et visakort, så betaler du 3 kroner per 100-lapp. Og
Hvis du bruker kontanter, det koster 5%, så betaler du 5 kroner for å bruke de kontantene. Så det ville vært det ideelle system, for da ville ikke du få sånn forfordeling. Jeg bruker kredittkort. Så når jeg kjøper en vaffel i kantina til 15 kroner, så får jeg 1% tilbake på det kredittkortet i sånn cashback. 0,15 øre. Men når jeg kjøper en dyr flaske vin på polet til 300 kroner, så får jeg 3 kroner tilbake. Så jeg er en av de få som har rabatt på polet. Hver 100. flaske gratis. Men det, i prinsippet har jeg hver 100. flaske gratis. Men det er klart at det er jo ikke noen bærekraftig løsning, fordi at butikken må betale 1-3% av beløpet til Visa. Og så får jeg tilbake litt av det. Men bruker du bankaksept, så burde det vært det billig. Så et riktig system, hvis du kjøper noe til 100 kroner, bruker bankkortet ditt gratis. Kost egentlig 20 år, men det er så lite at de neglisjerer det. Kreditkort, da blir det 103 kroner. Kontanter, da blir det 105 kroner. Sånn skulle det vært. Kanskje litt mer for kontanter, 105, kanskje 110. Da hadde vi fort brukt bankaksept alle sammen. Så det er viktig at betalingssystemene viser kostnadene. Her er kostnadene ved kontanter fra 2009. 3,5 milliarder kroner koster det å håndtere kontanter. Det er litt på, mye på banker, underleverandører, Norges Bank, skal trykke pengesedler, husholdningene og handelssteder. Det er det det koster å bruke kontantene. I tillegg er kontanter agn for kriminalitet, og mange forbrytelser er kontantbasert. Bankran, ran av pengetransporter, ran på gaten, ran av drosje, busser og bensinstasjoner. I dag selvfølgelig så må det være kørka dum for å rane bank i Norge. For i banken er ikke det mer penger enn det den som sitter bak skranken har i lommeboken. Det er det som er cashbeløpet deres. Pengetransporter har vi hatt en del ran av. Ran på gaten i Norge det er det nesten uten. Altså sannsynligheten for gevinst er marginal, altså. Drosjer, busser, bensinstasjoner. Før var det en del ran. Det har gått ned. I dag, hvis dere skal ranne noen, så anbefaler busser. Der er det fortsatt noen kontanter. Jeg kan ikke huske sist jeg betalte en taxi med annet enn kredittkort. Og jeg kaller drosjesjåførene, de får betaling per kort. Så det her, disse her forbrytelsene fører til store kostnader for sikkerhetssystemet, politi, domstol og fengsler. Og det er en kostnad som må føres på kontantene, i og med at du ikke kan stjele digitale penger like lett. Og selvfølgelig fysiske og psykiske skader av de som blir utsatt for det her. Det er heldigvis veldig få sånne ran i Norge. En av grunnene er selvfølgelig at vi er et rikt land, ikke så mye tjener på ran, men hovedgrunnen er at det er ikke penger lenger de stedene. Sjåførene vil ha bort kontantene. De føler seg som lukkedyr, sier de, og det er sant. Det er et av de få stedene i dag der det er kontanter. Så de er spesielt utsatt. Kontanter er ikke sporbare. Det er et viktig poeng, og han, Robert Frost, han skrev det her. Never ask of money spent where the spender thinks it went. Nobody was ever meant to remember or invent what he did with every cent. Nå tenkte han nok på noe annet enn anonymitet, men det er et poeng med penger, at vi er anonyme. Vi vet ikke hva de er brukt til og hvor de går hen. Ok, vi spurte disse gjestene på hotell og restauranter hva de foretrakk som betalingsmiddel. Hotell sa 96% at de brukte kort. Dette er fra 2012. I dag er det, må være 98 eller noe sånt. Spisested, større kontantandel og mye større kontantandel på utested. Og vi mener det er en grunn til det her. Her kan du betale med kort helt sikkert. Her, i en overfylt bar, å taste inn PIN-kode er ingen god idé. I tillegg så sa mange av de gjestene vi spurte, de syntes det var greit å ta med seg 1000 kroner på byen, og når de har brukt opp dit, så sluttet de å drikke, så brukte ikke de mer enn 1000 kroner. Det er jo ikke helt sant, for de har jo kreditkort i lommeboken, men det er en slags sånn signal om at nå bør du stoppe. Både med hensyn på drikkingen og utgiftene sikkert. Hvorfor bruker gjestene kontantene? Husk på at det er noen få prosent, på hotellet er det 4%, men litt mer på utesteder. Bedre oversikt og kontroll, sier noen. Det er den tusenlappen som du kan begrense din. Gamle, vane, eldre personer, helt sikkert en stor grunn, men de er jo selvfølgelig en utdøende rase. Frykt for svindel med kort, der er det vel
Altså, du har eldre som går i minibanken, tar ut 2000 kroner for så å gå bort på Rema og bruke de. Min mor gjorde det, så jeg får ikke lov til å gjøre det der, for det er jo en risikomoment. Å gå med de 2000 kroner i lommeboken bort til Rema. Du kan jo heller bruke kortet på Rema. Det er bedre for alle parter, også for Rema. Og så er det jo noen eldre som sier, jeg så en ungdom som kjøpte en pakke tyggis til 5 kroner, sant? Og han brukte kort. Ja, han gamlingen, han burde lære litt om kostnadene med transasjoner, for hans kontanttransasjon er mye dyrere enn den korttransasjonen. Uansett beløp. Og det er mye bedre for butikken, for de slipper å frakte penger og telle penger. Ønsker man anonymitet, det er grunnen til å bruke kontanter. Lettere å tipse servitøren, det er sant. Du kan si ok, behold resten. Men nei, det er ikke så helt sant, for veldig mange steder har det utrolig irriterende at du skal legge på tips når du betaler med kort. Det er greit nok når du sitter på bordet ditt og blir servert, men når jeg går bort i baren og henter en pils og skal begynne å gi inn denne tipsen min, da blir jeg forbannet. Jeg har ikke bedt noe service. Jeg har forsøkt å trekke fra 10 kroner fordi jeg henter pilsen selv, men det går ikke de med på. Du får ikke skrive minus 10, men det er jo det du egentlig vet logikken i det, sant? Altså, jeg gikk og hentet pilsen min selv, da skal jeg få tips for det jeg har gjort det. Så det er jo komplett. Vi gjorde en undersøkelse, snakket med Egon-folkene. Denne undersøkelsen her, de sa de har sluttet med det. Nettopp fordi at gjesten blir irritert, altså. Det er greit nok når kellneren kommer bort til bordet, da kan du kanskje legge på noen tips. Men når du må gå bort og hente pilsen selv, hente pilsen, betale i kassen, nei, da skal det du som skal tipse om noen skal ha det. Turister med seg kontanter er vant til å bruke det. Det er det visst ikke sant. Vi i Norge ligger foran en del andre land. I en del andre land er det mer kontantøkonomi. Frykt for gebyrer, vel, det tror jeg har litt eldre personer. Men det er det vi spør de, og det svarer de det her. Det går raskere enn andre betalingsmåter, særlig i bar. Ja, hvis pilsen koster 90 kroner eller 95 kroner, så går det fortere å legge en 100-lapp på bordet enn å bruke kort. Idrettslag, grupper som overnatter, samler inn penger på forhånd. Og da er det kanskje i dag enklest å samle inn penger i cash. Det sier et hotell. Gjesten skal bruke opp svarte penger. Det svarer ansatte at det er grunnen til. Og det tror jeg er en hovedgrunn. Vi spør ansatte om problemer med kontanter. Rødt er stort, gult er lite, grønt ikke noe problem. Å skaffe veksel er et kontantproblem i dag. Før kunne du gå bort i banken og få vekselpenger. Men banken tilbyr ikke det lenger i dag. Hvorfor ikke det? Det var en tjeneste de tappte penger på. Så hvis du driver restaurant her i byen, eller butikk, og skal vekselpenger, så må du få Nokas til å komme med pengene. Det er en del sånne byråer som kommer ut med penger og leverer det. Feiltelling er et problem med kontanter. Manko i kassen. Vi sa bort på Løkta, det hadde omvendt problem. Hvis det var sånn rett før fotballkamp, masse folk, så kunne de finne 20 000 for mye i kassen etter opptelling. Er det et problem? Ja. For hvis det er 20 000 for mye, så kunne det godt hende det egentlig skulle vært 40 000 for mye, sant? Du har ikke peiling på hva du har brukt. Og det er selvfølgelig fordi folk hiver 100 kroner på disken og får en pils, og så putter han kellneren i kassen og har ikke tid til å slå den inn, for den skal han servere en ny pils. Det er jo det som skjer da. Men det er uheldig. Utenlandsk valuta er et problem. Da er disse gjestene kommer med euro, og de må bli kvitt euroen etterpå, gi vekslepenger på euro og finne kursen på euro. Klipping og svinn, hva er det? Jo, det er at de serverer litt mindre enn halvliter glasset, og så i løpet av 5 halvliter så har de opparbeidet seg en ny halvliter så de kan selge for cash uten å føre den inn i kassen. Vi har en rapport her som hvis noen vi har kan få, han tror ligger oss på nett. Så spør vi ansatte problemer med kort. Terminal som ikke virker, det har vært et problem, det er noe mye mindre problem nå enn før, men vi har hatt noen problemer med betalingssystemet, og det er klart hvis kortautomaten er ute av drift, så har du et problem. Nett som er nede, også et problem. Det skjer for ofte i Norge, begge de tingene her. At kortbrukeren hindrer aktivitet i baren til nød, ikke på hotellet. Men i baren, ja. Er det derfor at disse glassene har sånn merking av litt, eller
Ja, nettopp, for ikke du skal, ja. Ja, fordi at de som eier restauranten er jo veldig lite interessert at du som da servitør ikke selger nok pils, for da blir kunden irritert, og de kjenner jo ingenting på det. Så derfor har du fått denne streken, men det er myndighetene som innførte den. Og det var viktig, for før så kunne du få, jeg har jo av og til klaget vi da. Du, jeg kjøpte en halv liter, da jeg vil ikke betale, hvis jeg skal ha 0,4, så vil jeg betale for 0,4 og ikke betale for en halv liter. Da blir de sure, vet du. Men vi målte på sånn pilplass, vi hadde omtrent hvordan streken skulle være. Men det er klart at de må passe seg, for hvis de ikke er veldig blie da, og beklager og sånne ting, så sender du bare en melding til de som har med disse her lisensen å gjøre, og så sier hører de der borte, de jukser. Ja. Ja. Det betyr at neste gang vil de være utsatt for kontroll. Da. Men den streken er jo en god idé da. Men til gjengjeld er det selvfølgelig glassen blitt mindre og mindre, og så står en strek på 0,3 der det først står en strek på 0,5, men prisen er jo selvfølgelig da ikke den samme, men mye mer for 0,3 enn det før var for 0,5. Av de som håndterer kontanter, svarer 1 av 5 at de føler seg utrygg på grunn av kontanthåndtering. Du går hjem med pengene fra restauranten klokken 2 om natten og skal levere dem i en minibank eller i en sånn nattseife, eller du sitter som enslig resepsjonist på et hotell. Dette er et av de få stedene som du fortsatt kan rane. 42% av de ansatte sier at betaling med kort gir mindre tips enn med kontanter. Det tror jeg er nok enig i. En sier selv for å gi tips til kontanter, og her kan de tjene mye. Hvis det er smårysk de skal betale, så er det greit å bruke tipspengene. Folk tipser for øvrig mer når de betaler kontant, så jeg liker ikke kontant for en samfunn. Der tror jeg er riktig. Kontanter gir grunnlag for mer tips, spesielt når folk blir fylt ut på kvelden. Det er lettere å taste det riktige beløpet når du har PIN-kode. Taxi for eksempel gir jo aldri tips. Da betaler med kort. Før kunne det hende hvis det var 90 kroner at du sa 100, ok. Men det gjør du aldri lenger, sant? Du trykker på 90. Men hvis de ansatte fikk velge, vi spør de ansatte, vil du helst at gjesten bruker kort enn kontanter? 86% sier vi vil at gjesten skal bruke kort. Bare 14%. Så til tross for at de får mindre tips, så vil de ha kort. Hvorfor det? Tryggere. Og du blir ikke mistenkt, for det er noe, slipper du telle opp i en kasse. Du blir ikke mistenkt hvis det er for lite penger i kassen. Og du slipper det å frakte de kontantene. Du slipper å telle de. Så tross alt så mener de at det er bedre å ha fordelen med kort enn fordelen med kontanter. Anonymitet, da sier vi at opprinnelig så kunne du ikke operere anonymt. Hvis du bodde i Molde i gamle dager med 2000 mennesker, så hadde du ikke sjanse til å operere anonymt. Alle så alt du gjorde. Hvor du gikk, hva du kjøpte, alt ble observert. Men du fikk større bysamfunn med økende levestandard, så har vi fått mulighet til å operere anonymt. Du kan gå på polet og håpe at ingen gjenkjenner deg hvis du synes det er ille å være på polet. Eller så kan du gå på polet og gi blaffen når noen gjenkjenner deg. Eller gå på polet for å treffe gamle venner. Det er også en mulighet. Er det mennesker som opererer anonymt? Og i veldig mange sammenheng kan ikke du. Du reiser med fly, sjekker inn på hotell, leier bil, krysser grenser, handler på nett, kjøper eiendom, betaler regning med giro i banken, kjøper mobilabonnement. Her kan du ikke være anonym. Her må du registrere deg. Har vi behov for å gjennomføre anonyme kjøp? For de aller fleste av oss opererer kun i den lovlige økonomien, så er det ingen grunn til å være redd for at vi ikke kan operere anonymt. Men det kan jo hende at du vil skjule et forbruk i alkohol for dine nærmeste, og da kan det være kanskje greier å bruke kontanter enn kort, men du selvfølgelig kan også skaffe deg et eget kort for alkoholbruken, som kanskje ikke kona eller ektefell vet noe om. Du kan få anonymitet på kortsiden. Du kan ha et kort som andre ikke vet om. Men da er det bedre å si ok, du er ikke helt anonym når du bruker kort, men vi har lovet oss å beskytte de dataene slik at de ikke kommer uvedkommende i hendene. Fordel med fjerne kontanter, lavere direkte kostnader, redusert kriminalitet,
sterkt redusert svart økonomi. Det er den største fordelen. Kriminaliteten vil finne andre veier, selv om det blir vanskeligere å være kriminell. Det vil være naivt å tro at kriminaliteten forsvinner med kontantene, men det blir mye mer tvunget til å være kriminell i et kontantfritt land. Hva gjør langeren på hjørnet når kontantene er borte? For betaling i gull, smykker, edelsteiner eller utenlandsk valuta? Tungvint. Ta kort og late som genuin virksomhet, vel utrolig risikofylt for kundene. I tillegg må en da begynne å betale skatt, og så videre. Bytter mot kamera, mobiltelefon og kjøleskap? Nei. Sånne ting har nesten ingen verdi i dag. Det er stakkars sånne skurker som før stjal kamera. I Norge vet du, får ikke solgt et brukt kamera. Sånn at du kan gå på Finn og få kamera til 100 kroner. Hva er det vitsen når du kjøper en på gaten som kanskje stjåler? Så de kriminelle får en mer tungvint jobb enn før. Det blir uinteressant å rane banker, 7-Eleven-butikker, bensinstasjoner, busser og taxier. Det er nesten uinteressant i dag. Risikoen står ikke i forhold til gevinsten her. Det er lav gevinst og høy risiko. Helere får en tøffere jobb. Du skal selge tyvegods videre og ikke ha kontanter. I praksis må tyvegods ut av landet før de blir omsatt. Det vi har av tyveri i dag, hovedtyveri i Norge, det er utlendinger. Som stjeler påhengsmotorer, biler, bryter seg inn i hjem og tar med tingene til fattige land der de kan selge det. For i Norge har det her nullverdi. Så vi kan håpe på at det kontantfritt Norge vil bli mindre interessant for utenlandske kriminelle. Det kan hende vi klarer å eksportere våre egne kriminelle ut, fordi det blir vanntungvint å operere i en sånn bytteøkonomi. Men det viktigste er at det blir vanskelig å operere svart. Svært vanskelig å betale snekkeren svart. Det oppnås allerede hvis vi tar vekk 1000-lappen og 500-lappen, så viste jeg en gang beløp på 50 000 kroner med en sånn bunke med 100-lapper. Og skal du stå ute på byggeplassen og betale ut det til snekkeren, det er svært risikofylt. Og snekkeren vil få problemer om man skal bruke kontantene. Butikker som Elkjøp og andre, Klas Olsen, hvis du kommer og skal kjøpe en TV, en flott TV til 10 000 kroner og kommer opp med kontanter, så sier de har du ikke kort. De vil ikke ha de kontantene. Og de må skrive en melding til Norges Bank. Du må fylle ut det skjema hvorfor du har kontantene. Det blir tungvint. Så de kan kreve en forklaring på hvorfor du bruker kontanter. Det er rimelig å anta med veldig stor sikkerhet at den svarte økonomien blir betydelig redusert i et Norge uten kontanter. Og allerede, som sagt, når de store pengesedlene forsvinner. Det blir for tungvint. Og det er tungvint. Du får ikke tak i, altså hvis jeg skal ha tak i kontanter i dag, før kunne du inn i banken og si at jeg skal ha 100 000 i tusenlapper. Men nå må du begynne å plukke det ut av minibanken, og der er det begrenset til beløp, så det er litt av en jobb å få tak i kontantene. Bare det har gjort at mye svartarbeid er forsvunnet. Det er en ny trussel, digital kriminalitet. Det har vært begrenset til nå. Vi utvikler bedre sikkerhetsløsninger, men det er ikke sikkert hva som vei det går. Jeg mener det med datamaskiner med biler. Så først ordnet vi det som var viktig. Frem til 1910, det var jo for bil til å gå fremover. Rundt om 1925 utover, rimelig av bil som folk hadde råd å kjøpe, Henry Ford. 1950 så vi på design, det var de flotte amerikanske bilene med skinnseter og vinger og flotte lys. 1970-årene var det mange funksjoner, sikkerhet fra 1990. Sikkerhet er kjedelig, og det bryr vi oss først om når vi har gjort alt det andre. Da tar vi hensyn til sikkerhet. Og i dag er jo sikkerheten en viktig faktor ved kjøp av bil, helt klart. Med gode sikkerhetsløsninger kreves det høy kompetanse for å bedrive digital kriminalitet. Den kompetansen kan også selges i lovlige markeder. Den påstanden min er tvilsom. For du har en del folk i Romania, i Polen, i en del land, der det er høy arbeidsledighet, og der du har masse gode IT-folk. Heldigvis for noen av de jobber. Jeg var nettopp i telefonmøtet litt tidligere i dag. Det er firma i Stavanger som utvikler en sånn app for disse her rørleggerne. Og de som egentlig gjør arbeidet, det er folk som sitter i Romania, så de var på nettet. De gjør programmeringsjobben, mens de i Stavanger er mellomledd mellom oss som kunder og de i Romania. Så de er med på å spesifisere. Vi diskuterer med det firma i Stavanger, de sender oppdragene til Romania.
Det gjør at de kan operere med en timepris på ca. 700 kroner, som er lavt i Norge i dag. Jeg tar mye mer når jeg jobber for dem enn 700 kroner. Da. Jeg sier det er en fordel at kriminelle skifter ut pistolen med tastatur. Færre fysiske og psykiske skader. Men det er klart at hvis ikke vi har gode sikkerhetssystemer, så kan dette bli alvorlig. De kan ta ned hele banksystemet, for eksempel. Jeg tror nok vi klarer å håndtere dette her. Men med en del ting, sånn som ID-tyveri, så må vi nok få bedre rutiner. Hva om betalingssystemet bryter sammen når vi ikke har kontanter? Ja, hva da? Det er mange som sier. Og svaret er jo, vi er det allerede i dag. Hvor mange penger har vi i lommeboken? Noen hundrelapper kanskje? Ikke nok til å betale mat, bensin, strøm og husleie. Så allerede i dag er vi 100% avhengig av at de digitale systemene fungerer. Jeg ser at fordelen med kontantfritt samfunn er at risikoen blir mer synlig enn i dag. Men vi er det allerede. Jeg kan ikke gå til høyskole og si at nå er datanettet nede, vi gjerne har lønnen min i kontanter. For høyskole kan ikke betale ut noen lønn når ikke datasystemet er nede. Du kan ikke gå inn i banken, minibanken og si at det elektroniske systemet, kortet mitt virker ikke, kan ikke dere få noen kontanter? Så nei, de er i minibanken og de er låst inne der til nettet kommer opp igjen. Så egentlig, som sagt, har vi kontantfritt samfunn, forstår vi at vi ikke har backup i kontanter. Jeg har diskutert med mange som mener at Norges Bank, ja da, vi har backup i kontanter. En økonomiprofessor fra Stavanger, backup i kontanter. Det er bare tull. Han sa var i USA, det var nettet nede i 14 dager, da hadde vi kontanter. Men USA er et fortsatt samfunn der kontanter har stor betydning. I Norge har vi ikke kontanter. Og det er jo selvfølgelig mellomløsninger. Sant? Du går til dagligvarerbutikken der du er kjent, du legitimerer deg, og de skriver opp beløpet. Mange av de betalingsterminalene de virker selv om de er offline, så lager de bare transaksjonene. Så vi vil jo helt sikkert klare å finne sånne midlertidige løsninger. Men i hvert fall ikke kontanter noe håp, for vi har ikke kontanter. Altså, når det gjelder sikkerhet, så er det bare én løsning. Det er samme løsning som brukes i fly. Det med kontanter som sikkerhet, det var det samme som flyselskapene skulle si. Ta det med ro. Hvis noe skjer teknisk, så ligger den i fallskjerm under setet. Det holder jo ikke. De sier det ligger redningsvest under setet. Det tror jeg er mer for psykologi enn for noe annet. Det er klart at hvis flyet går fly over Atlanterhavet, så er ikke redningsvesten mye test. Det er nesten ikke eksempler på at den redningsvesten har vært i bruk noen gang. Det er fly som ikke er landet, som hadde problemer med å ta av fra flyplassen i Washington, D.C., og havnet i elven. Men igjen, så var ikke, sank ikke flyet, så du kunne bare gå opp på flykåpen. Jeg tror ikke det er en situasjon der redningsvest har reddet noen som helst. Jo, det var et fly som krasjede nede i Stillehavet, mellom noen stillesøyder der det var grunt og varmt vann. Da kan jo redningsvest være greit for de som ikke kan svømme. Men klart, sånn som ute i Atlanterhavet her med 5 grader i vannet, så har du 5 minutter på deg før du blir reddet, og da tror ikke redningsvesten er mye test. Så, men det er ikke det vi har som backup. Hva er backupen i fly? 2 motorer. 2 styringssystem. 2 av alt. Så det ene systemet detter ut, så fortsetter flyet å gå. Du blir litt mer forsinket, men det er jo ingen krise for det et fly med 2 motorer skal gå på én, for det er laget for å gå på 1 motor. Så de har 2 av alt, og det er sikkerheten. Og her kan jo, hvis det var myndighet i Norge som sagt, Skandiabanken, nede i 4 timer, sant? Det er 4 millioner i bot. Vi er 1 million i bot per time. Telenor-mobilnettet er nede, det er viktig for oss, det er 50 millioner i bot per time det er nede. Hva vil det være et resultat av det? Jo, da vil Telenor og Skandiabanken ut, vi må ha doble system. Og det er billig i dag, hardware er billig. Og så kunne du, Telenor trenger ikke engang ha doble system. Vi kan bare inngå samarbeid med NetCom, som er et isolert, uavhengig system. Så kan du si, du hører noe her. Nå skal vi og dere unngå denne der boten på 50 millioner per time. Nå inngår vi i samarbeid. Så det vil si, hvis Telenor detter ned, så kan jeg ta min Telenor-telefon og ringe på NetCom. Men NetCom kan si, hør her, du er ikke kunde hos oss. Vi tar bestillingen gjennom oss, men du får bare lov å ringe 1 minutt. Du kan sende så mange sms'er du vil, men du får ringe 1 minutt, sant, om gangen.
Og det er klart at det er jo uendelig mye bedre enn å ikke være på nett, for da kan du beskjed, jeg kommer hjem, sant? Vi er her, sånn og sånn. Alt beskjed kan bli gitt på SMS. Sånne ordninger burde de ha. Da koster det ingenting å ha dobbelt opp. Så de må tvinge frem sånne avtaler. Glidende overgang til kontantfritt samfunn. Vi tar en enkel plan, vedtar målet. Styrker forskning og utvikling på betalingsløsninger. Legger gebyr på kontantene. De som bruker kontantene må betale det koster. Reduserer meldingsgrensen til Norges Bank for bruk av kontantbeløp. Kanskje helt ned til 5000 kroner, noe sånt. Så vi sier at hvis du betaler noe med kontanter på mer enn 5000, så må de fylle ut en skjema til Norges Bank. Fjern tusenlappen, deretter 500-200, kanskje også 150. Men det får med det her at vi kan ta en glidende overgang. Vi kan fjerne den først, og så kan vi si what happens. Og hvis alt går bra, så fjerner vi 500-lappen. Det er ikke en sånn Mongstad CO2-lagringsprosjekt der du må gjøre hele prosjektet for å finne ut om det virker. Eller Hardangerbroen. Du kan ikke bygge en halv Hardangerbro og så finne ut at oi, det var ikke økonomi i det her. Du må bygge en hel. Men her kan du gjøre én bit om gangen. Sette krav med elektroniske betalingsløsninger for alle som vil drive med salg. Det må være et viktig krav i et land som har høy skatt. Enkle betalingsløsninger. Kontantkort som er lastet opp med et beløp. Det vil være anonymt, men det vil være et begrenset beløp. For hvis det skal, hvis du kan gjøre 100 000 på det her, så er jo mye av fordelen med kontantfritt samfunn borte. Mobiltelefon, mest lovende løsning. Da kan jeg betale bonden med å overføre de 500 kronene for potetene rett til hans konto. Bonden får kvittering på sin mobil. Eller vi holder mobilen opp mot hverandre, og så finner de hverandre, og så overføres pengene på den måten. Grei betalingsløsning. Mobilbetaling, de fleste løsninger bruker sånn NFC, Near Field Communication, som er et radionett innenfor noen få centimeters avstand. Tidlig har ikke Apple hatt det med nye iPhone for deg, men de fleste telefoner har det her. Så du bare holder mobilen opp til betalingsterminal. Og nye betalingsautomater er da tilpasset mobil. Enkelt. Jeg sier det er mulig du kan få konflikt med annen bruk. Jeg liker ikke flybillettene på telefonen. Hvorfor det? Jo, for kan hende bruke telefonen når du går ombord i flyet. Du snakker med noen etter, noen ringer deg, for at du går gjennom gaten, og da bruker jeg kreditkortet mitt. Under utprøving kommer som tilbud akkurat nå. Kortleser til mobilen. Her er et produkt. Kobler til mobilen. Kan lese kort. Gebyr som får kreditkort, men for små bedrifter, campingplasser, bønder, de på torget. Fordel, det er teknologi vi har i dag. Enkelt og greit. Bruker hvilken som helst mobiltelefon, kobler til kortleseren, leser kortet her. Du må betale gebyr, 2-3%, men det er en enkel løsning. Mer fleksible kortløsninger vil jeg ha. Jeg sier, hør her. Hva er det vi vil? Jo, blant annet så vil jeg ikke gi kodene i fiskbutikken. Fiskbutikken har en terminal som står foran sånn, så det er nesten umulig å skjule koden. Jeg vil ikke gi koden på Rema. Hvorfor ikke det? For jeg er der ofte. Eller på Kiwi, eller hva vi gjør oss. Jeg vil da klikke ut i nettbanken min. Fiskbutikken, Kiwi, Rema. Så å si alt i Molde, der jeg handler. Og så vil jeg si kodefritt. Stikker jeg inn kortet, så sier terminalen pip. Jeg tar ut kortet. Så setter jeg selvfølgelig en begrensning på hvor mye kodefritt per uke, si 5000 kroner. Hva er min risiko? Vel, i forhold til før, så har jeg risiko på at hvis noen stjeler kortet mitt, så er det visse butikker de kan bruke det kodefritt. Men de vet jo ikke hvilke butikker. Og hvis han er der fra Romania, ser at jeg bruker kortet i fiskebutikken og finner koden min, så løper ikke han inn i fiskebutikken og kjøper 4 kilo torsk, når han løper bort til minibanken og tar 50 000 kroner. Men hvis jeg ikke gir kode i fiskebutikken, så har han ikke koden min. Så jeg mener, ikke bare blir det enklere for meg, men risikoen min er redusert. Risikoen for at noen stjeler kort og bruker det i min bank. Og så er det jo det. Du vil jo sannsynligvis bare oppgi de butikken du vanligvis handler i. Og det er ganske risky å ta et kort som står Kai Olsen på og gå inn i fiskebutikken og bruke det der. Du kan jo risikere at noen oppdager, men var ikke det der kortet til han som var her i sted? Sånn. Så det er åpenbart risiko. Så i dag er du så idiotisk at samme PIN-koden kvitterer for denne der 50 kronene i fiskebutikken, eller de 15 kronene for vaffel her nede,
og på 50 000 i minibanken. Det er jo et utrolig risikofylt system, og det er bare fordi bankene er stokkonservative, og her kunne de fått noe annet. Så jeg vil ha en beløpsgrense for når kode skal gis, og så vil jeg også si alt under 200 kroner, ingen kode. Jeg gidder ikke. Spesifisere hvilke butikker der vi handler kodefritt, og så vil jeg gjøre det motsatt i minibank. Jeg vil si nei, hvis dette kortet brukes i minibank, vil jeg så å si aldri bruke det, kanskje en gang for året i minibank, da må du oppgi en kode til. Eller jeg stikker kortet inn i minibanken, så sender banken SMS til meg, og så kvitterer jeg for SMS-en, da først får du ut pengene. Så jeg vil gjøre det lettere for de tingene gjør mye, og så vanskeligere for de tingene gjør sjelden. Og det har jeg snakket om i 15 år, men det er rart ikke kommet, for det her er jo helt klart fordeler. Så ideen er at vi definerer sikkerhetsstrøm som passer for vår egen profil, enn det banken kan gjøre for alle kunder. Banken sier til meg, ja, men da kaller vi det ekstra tvunget til minibank. Ja, flott, det vil oppnå, jeg bruker aldri minibank. Og den ene gangen er jeg villig til å gå gjennom noen skritt til å gi noen ekstra opplysninger. Og alt dette er dagens teknologi. Kombinasjon kort og mobil, den har jeg ivret for, men banken er ikke interessert, men sånn vil jeg ha det. Jeg liker å bruke kortet mitt. Trekker kortet, så står det her hva jeg bruker kortet til. Og hvis noen har stjålet kortet og bruker det i fiskebutikken kodefritt, så vil det stå fisk 100 kroner her. Tenker du pokker til, jeg er jo ikke i fiskebutikken, jeg sitter og drikker øl eller noe sånt. Og så kan du ringe banken din og sperre kortet. Så verre enn det er det ikke. Men jeg vil gjerne ha oversikt over hva jeg bruker på mobil. På en app-mobil. Det gir stor grad av sikkerhet og oversikt. Og de gjestene som sa problemet med kort på byen er at du ikke har oversikt hva du betaler, her får du oversikt. Og de kan gjerne legge inn en sperre på 1000 kroner i kveld. Hvis du bruker mer enn 1000 kroner, så må du gi en kode for å gå videre. Sant? Du får en advarsel, nå har du brukt ganske mye penger, nå må du tenke på hva du har brukt. Kontanter er stort sett gebyrfritt i dag, til tross for store kostnader, til tross for at det innebærer en risiko, og store kostnader for samfunnet med politi, rettsapparat og fengsler. Gebyrer vil forholdsvis tvinge seg fram ut fra konkurranssituasjonen. Dette har jeg sagt i mange år, men det er ikke det som skjer. Bankene tør ikke ta gebyr på kontanter, for det er liksom inngrodd at kontanter er gratis. Men det de gjør, er bare fjerner kontanter. Men, og de fjerner minibankene, sant? Tidligere var det en minibank på høyskolen, den er ikke der lenger. Færre og færre minibanker, hvorfor det? For minibanken er en utgift, ren utgiftspost for bankene, og de må ha det forløpig, fordi de har en del duster, noen gamle kunder som bruker minibanken, men etter hvert så vil det forsvinne. Når en bitteliten del av kundegruppen bruker cash, så sier banken, du vil legge ned denne minibanken. Ja, men da vil jo kundene våre flytte over til DNB her borte, som fortsatt er minibank, sier de, men det er jo fint, for vi bare har utgifter på de kundene. Da kan DNB få de utgiftene. Og husk på at sånn, de lokale bankene konkurrerer med internettbanker som ikke håndterer penger. Og det er jo selvfølgelig vanskelig for dem. Så du kan på en måte ikke gjøre alle til lags, derfor jeg sa til bankene for lenge siden, forsøk heller å være konkurransedyktig på nett, og konkurransedyktig fysisk, med at folk betaler det. Så myndigheten kunne med all rett legge et risikogebyr på kontanter, fordi du utsetter deg selv og andre for fare. Og da tror jeg kontantene vil forsvinne. Vi er på rett vei. Her har vi verdier kontanter og omløp. Jeg har bare kurven fra 2008 her, som en del av det totale betalingsmiddelet, som en del av konsum i husholdningene, og som en del av fastlands-Norge. Så kontantbruken reduseres dramatisk. Flere betalingsterminaler, det øker, og har økt mer nå, for nå er det blitt helt nødt til å ha betalingsterminaler hvis du skal drive butikk. Og vi er på rett vei når det gjelder inflasjon. Tusenlappen kom i 1877, det er lenge siden. Da var det høyeste valuta. Hva var laveste? Øre. I dag, 1000 kroner fortsatt høyeste valuta. Hva er laveste? 1 kroner. 1 til 100, 1 til 1. Den var sannsynligvis verd 100 ganger mer enn
i dag. Kanskje enda mer enn det også. Har du en tusenlapp i 1877, var du rik. Har du en tusenlapp i dag, så har du bare litt dum å ha kontanter i stedet for kort. Det står 50 øre her, men det er vel en... Er det 50? Det er en krone nå, selvfølgelig. Nå må jeg rette opp med en gang. Men det var riktig forholdstall, var det i hvert fall. Da har vi en forhold til. Ja, du må skifte en tilbake. Ja, uff. 2010 var det da. Vi ser. Jeg trykte F5 i stedet for skift F5. Hva er det med? Oi, ja. 2010 må du skifte, du skal ha kroner det minste. Du har rett. Det var det du mente. 2013. Da er jeg med deg. Nei, men det er godt nok. Ja. Hvorfor Norge? Særstilling, god teknologisk infrastruktur, god logisk infrastruktur for betalingstjenester, nasjonal kontonummer, samarbeid mellom aktørene, høyt, altså sånn som nett og sånne ting, høyt nivå på betalingsløsninger, homogen samfunn, nytt land, egen valuta. Vi bør ha ambisjoner å være ledende på teknologi, men nå ser det ut som svenskene passerer oss. Så vi har bygd opp en betalingsinfrastruktur, for at vi ser i hvert enkelt ledd, men nå kan samfunnet da nytte den totalt sett. Så vi har et mål som gir store fordeler for samfunnet. Norsk betalingsindustri vil få mulighet til å utvikle de smarte løsningene. De kan vi selge til de land som følger etter. Vi vet jo at dette kommer til å bli viktig fremover. Så kan vi lage en plan. Og jeg mener dette vil være et nytt målinlandingsprosjekt. Mye mer interessant enn Mongstad. Og med den fordelen at du kan gjennomføre det stegvis. Greit, da gir vi oss. Sånn som mandag, da blir det lab-time på programmering? Nei, på mandag blir det forelesning på begge to. Jeg skal forelesning si, på begge to, ja. Ja. Og det blir siste forelesning på begge to. Jeg skal snakke om eksamen. Og så... på tirsdagen så tar vi lab-time i 151. Men dette kurset